Dette er et gammelt løpehjul fra 1908, som står på utstilling. Her i Tyskland så startet altså den industrielle revolusjonen på begynnelsen av 1900-tallet. For at norsk ren vannkraft skulle omdannes til moderne storindustri. Og nå står vi på terskelen til en ny industriell revolusjon, der den rene norske vannkraften skal være da ryggraden i å utvikle verdens mest klimavennlige og miljøvennlige industri her til lands, med 10 000-vis av nye arbeidsplasser, i stedet for at kraften blir sendt ut og vi blir underlagt EUs energibyrå ACER. Dette er en av hovedsakene for partiet Rødt og meg i det nye Stortinget. Jeg har vært tillitsvalgt på ulike plan i LO i over 40 år. Nå stiller jeg som stortingskandidat for å målbære fagbevegelsen og LO sine viktigste kampsaker. Mot løsarbeidersamfunnet, for rett til faste hele stillinger i privat og offentlig sektor. Mot bemanningsuvesenet og for et seriøst arbeidsliv der tariffavtalesystemet har forrang foran EØS-avtalen. Vil dere ha en faglig tillitsvalgt med lang erfaring til å målbære dette, så bør dere stemme Rødt ved dette valget, og da er jeg klar for Stortinget 13. september.